Halla! Jeg førsteamanuensis Stian Øby Johansen ved Senter for Europarett. Og i denne videoen skal jeg introdusere EØS-avtalens regler om fri bevegelighet av varer, og da særlig reglenes virkeområde og forbudene mot toll og proteksjonistiske interne avgifter. Her ser dere en oversikt over varereglene i den rekkefølgen jeg har tenkt å ta dem for meg. I denne videoen skal jeg først se på virkeområdet for reglene, og deretter forbudet mot toll- og importavgifter, og så til slutt på forbudet mot proteksjonistiske interne avgifter. I neste video skal jeg så gå gjennom det som nok er det viktigste tema, nemlig forbudet mot import- og eksportrestriksjoner. EØS-avtalen artikkel 8 trekker opp virkeområdet for reglene om fri bevegelighet av varer. Et første spørsmål som oppstår i den sammenheng er: hva er en vare? Det EØS-rettslige varebegrepet er svært vidt. Det omfatter alle fysiske objekter som har pengeverdi og som er gjenstand for kommersielle transaksjoner, også f.eks. avfall. Men det må være snakk om fysiske objekter, slik at EU-domstolen f.eks. har slått fast at TV-signaler ikke er en vare. Gass og strøm blir derimot regnet som å være varer. Videre så må varer for å falle inn under reglene ha opprinnelse i EØS-området, med mindre annet er avtalt. Det følger av EØS-avtalen artikkel 8 annet ledd. At en vare har opprinnelse i EØS-området, betyr at den er produsert der, enten helt eller i det vesentligste. Protokoll 4 til EØS-avtalen inneholder svært detaljerte regler om hvor mye bearbeidelse som må til for at en vare skal sies å ha sin opprinnelse i EØS-området. Videre så følger av tredje ledd i artikkel 8 at EØS-avtalen ikke gjelder for enkelte vareslag. Og for å finne ut eksakt hvilke vareslag det er snakk om, må man sjekke de kapitlene artikkel 8 tredje ledd viser til i den internasjonale tollunionens harmoniserte system for beskriving og koding av varer, samt protokoll 2 og 3 til EØS-avtalen. Grovt sett er det sånn at vanlige industriprodukter er innafor, mens landbruksprodukter og fiskerivarer er utenfor EØS-avtalen. Men i de to protokollene finner man unntak i begge retninger. For varer som faller innenfor reglenes virkeområde, oppstiller EØS-avtalen artikkel 10 et forbud mot toll og andre tiltak med tilsvarende virkning som toll. Men hva er toll? Jo, det er økonomiske byrder, altså avgifter, som pålegges en vare bare fordi den krysser en grense. Vanligvis tenker vi på toll som en avgift som betales når en vare krysser en landegrense, men forbudet i EØS-avtalen artikkel 10 gjelder også avgifter som pålegges varer når de krysser grenser mellom regioner internt i én stat. Hva så med gebyrer av ulike slag, som ikke direkte kan kalles en toll? Kan de anses som tiltak med tilsvarende virkning som toll, hvis de blir lagt på varer som krysser en grense? EU-domstolen har for det første sagt at gebyrer som egentlig er en betaling for en tjeneste i produsenten eller mottakerens interesse, faller utenfor artikkel 10. Og for det andre så faller gebyret for inspeksjoner som EØS-retten selv pålegger, utenfor virkeområdet til artikkel 10. Men dersom avgiften eller gebyret ikke reddes av noen av disse to unntakene, så er forbudet i artikkel 10 absolutt. Så står man først overfor et toll eller en tiltak med tilsvarende virkning, så står man dermed også overfor et brudd på EØS-avtalen artikkel 10. EØS-avtalen inneholder også et forbud mot proteksjonistiske interne avgifter. Og interne avgifter skiller seg fra toll ved at det ikke spiller noen rolle om varen er importert, altså om den har passert en grense. En intern avgift er altså en økonomisk byrde som pålegges systematisk, etter objektive kriterier, til kategorier av produkter, uavhengig av deres opprinnelse eller destinasjon. Et stjerneeksempel på dette er moms, som legges på som avgift på de fleste vareslag i Norge. Slike interne avgifter er bare forbudt dersom de er diskriminerende. Og det er to typer diskrimineringsforbud bygget inn i EØS-avtalen artikkel 14. Etter første ledd skal ingen avtaleparter på varer fra andre avtaleparter verken direkte eller indirekte legge interne avgifter av noe slag som er høyere enn de som direkte eller indirekte pålegges tilsvarende innenlandske varer. Og da blir det jo et spørsmål om hva som er tilsvarende innenlandske varer. Denne regelen i første ledd kan illustreres ved de såkalte bilavgiftssakene på 1980- og 90-tallet. I Frankrike var det da et system som gjorde at avgiften ble beregna ut fra motorstørrelse på bilen.
Høyere avgift, desto større motor. Avgiftene steg gikk riktignok ikke jevnt med motorstørrelsen, men var utformet som trappetrinn, sånn at avgiften økte kraftig på visse punkter. Og dette systemet favoriserte franskproduserte biler med svak motor. Og EU-domstolen mente at favoriseringen var såpass kraftig at det var i strid med artikkel 14, første ledd. Så da måtte man legge om til en avgift som var mer rettferdig, med jevnere stigning i stedet for brattere trappetrinn. Det andre diskrimineringsforbudet, i 14 annet ledd, er noe annerledes utformet. Der står det at avtalepartene skal avholde seg fra å pålegge varer fra andre avtaleparter interne avgifter av en sånn art at de indirekte beskytter produksjonen av andre varer. Her skal man med andre ord ikke sammenligne avgiftene på samme typer varer, men se om det er en forskjellsbehandling på tvers av forskjellige varetyper som oppfyller samme behov hos forbrukerne. Hvis den varen som favoriseres med lav avgift produseres innenlands, mens produktet som må betale høy avgift er et importprodukt, er avgiftssystemet i praksis proteksjonistisk, og dermed i strid med artikkel 14 annet ledd. Til slutt er det verdt å nevne at selv om en avgift skulle rammes av en av disse diskrimineringsforbudene, så finnes det et svært snevert domstolskapt unntak for objektiv og saklig begrunnet forskjellsbehandling. Det var introduksjonen til reglene om fri bevegelighet av varer. I neste video skal jeg ta for meg de praktisk viktigste reglene i EØS-avtalens kapittel om varer, nemlig forbudene mot import- og eksportrestriksjoner.